Hvordan tror du fremtidens transport kommer til å se ut? Så. Det blir sykkel. Det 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 blir. Med kollektivtransport og kanskje mindre biler og sånn da. Kanskje hydrogenbiler også? Ja. Vet ikke. Det hadde vært kult hvis det kom flyende biler og sånn da. Men jeg vet ikke om det miljøvennlig. Hvordan kommer vi til å reise i fremtiden? Hva det vi fyller på tanken når vi reiser med bil, båt eller fly? Hvor miljøvennlig fremtidens transport? Jeg helt grønn, og dessverre så kan ikke jeg reise til fremtiden til å finne ut av hvordan ting blir. Så derfor spør jeg folk som har peiling på det. Starter oss med en ting som ja, jeg har hørt mye om, men ikke kan om. Elbil. Ole Henrik, du har peiling på elbil. Det en ting jeg har hørt masse av, så det at Norge vi verdens beste på elbil. Hva betyr egentlig det, og stemmer det? Altså Det stemmer. Ja. Vi best i verden på elbil, fordi det flere elbiler i Norge per innbygger enn i noe annet land i verden. Heia oss. Heia oss. Men så lurer jeg på da, når vi lader opp disse elbilene våre, det 100% fornybar energi når vi fyller opp? Da det sånn at vi kjøper strøm til alle våre ladestasjoner fra Mår kraftverk utenfor Rjukan, for å være sikre på at uansett når du lader, så det ren fornybar energi som går inn i bilene. Men så lurer jeg på, jeg har hørt litt ting med elbil, at det kan være litt problematisk, for at batteriene, de kan være klimover. Det big no-no. Stemmer det? Det sånn? Ja, det stemmer egentlig. Ja. Det å lage et batteri første gangen, det å utvinne alle de tingene som skal inn i batteriet fra gruver og andre steder, det kan medføre en god del utslipp. Men den gode nyheten at jo mer du bruker det batteriet, jo mer miljøvennlig blir det. Fordi da har du flere timer å fordele det utslippet over. Så derfor skal du først bruke det batteriet gjennom hele bilens livsløp, og så kan du resirkulere det. Du panter egentlig batteriet ditt, litt som en flaske eller en boks. Mm. Og så kan du lage nye batterier av de samme tingene som var i det første batteriet, og bruke det. Og jo lenger du holder på sånn, jo mindre utslipp blir det fra batteriene. Ok, men da elbil, check. Det kortet funker. Men lastebil, elbuss, når det skal ta? Der det jo en del allerede. Hvis du kjører buss i Oslo i dag, så det ganske gode sjanser for at den elektrisk. Og vi tror ikke det blir mindre av det fremover. Og så vet vi at det kommer en ganske god haug med kule lastebiler og sånt som går på strøm. Og fra 2030 og utover så tror vi det selges mer og mer av det, sånn at i 2050 så tror vi at 60% av alle større, tunge lastebiler i verden elektriske eller går på hydrogen. Ok. Da kan vi alle synge Marcus Martinez. Du elektrisk og kose oss. Det kan vi gjøre. Du var litt usikker. Ok, hydrogen. Hva det egentlig? Og hva kan det brukes til? Ulf, dette må du hjelpe meg med. Hydrogen, ja. Hydrogen en lett gass med masse energi. Den kan du produsere ved hjelp av fornybar kraft og vann, og da blir den helt utslippsfri. Og vi tenker at den kan brukes til å redusere utslippene både i industri og tungtransport. For når det gjelder tungtransport så blir batteriene ofte for store og tunge, og da det lurt å ta i bruk hydrogen i stedet. Og når det gjelder lastebiler, så trenger jo de mye energi, så det jo fort at du trenger et lite kraftverk for å lade batteriet på en lastebil. Og for skipsfart så blir det sånn at hvis du skal litt lenger enn et kort ferjestrekk, så blir jo fort batteriet større enn fartøyet. Og da det hensiktsmessig med hydrogen, hvor du kan pakke gassen sammen på en liten tank, og så omdannes det til elektrisitet gjennom det som kalles en brenselcelle, og så har du energi til fartøyet eller bilen. Og sånn sett så kan man si at en hydrogenbil jo rett og slett en elbil, bare man bruker hydrogen som energilager i stedet for batteri. Ok, så hydrogen det klimavennlig? Ja visst. Hvis du lager hydrogen basert på fornybar kraft, så det helt utslippsfritt. Og da kaller vi det for grønt hydrogen. Og vi tror at grønt hydrogen sammen med fornybar elektrisitet kommer til å spille en viktig rolle fremover. Ok, ja, men da tror jeg skjønner. Takk så helst. Takk for filmen. Så, hva jeg lært? Det at Norge, vi verdens beste på elbil. En liten klapp på skulderen der. Og at jeg ikke lenger så grønn som da jeg først startet. Men at fremtidens transport, den det. Grønn altså, hvis ikke du skjønte det. Vet du. Grønn. Nå så finnes det lastebiler og skip som går på komprimert hydrogen. Ja, det bra. Det godt for deg. Da vil ikke menneskeheten gå under, I guess. Yes! Skiftet kommer, og det må komme fort, og det handler om deg og meg egentlig, i stor grad. Absolutt.